Hei, og velkommen tilbake til en ny haul. Dette er en helt usponset haul, så vi har kjøpt alt selv. Og sorry for at det ser ut som vi sitter midt i mørket. Men det gjør vi. Men det gjør vi, ja. Men altså, greia er at vi har... Altså, dette er uoffisielt en sommerferie-haul. Men vi vet jo at det er en evighet siden sommerferien. Men det er fordi vi har ikke sett hverandre så mye. Og den ene gangen vi så hverandre, så glemte Madeleine å ta med haul-ting, så vi fikk filmet den. Så nå, som hun faktisk er her med haul-tingene sine, så kunne jeg ikke droppe å filme denne videoen her, fordi det ble mørkt. Og studiolyset er hjemme der vi egentlig bor. Ja, så det er litt problematisk å være to stykker på en YouTube-kanal noen ganger, og bo to forskjellige steder. Ja, men vi prøver å deale med det her på best mulig måte, så vi skal likevel ha en haul, selv om det er litt sånn småmørkt, men dere ser jo tingene våre, og dere hører også for det. Så det eneste som blir spennende er hva vi trekker opp her, jeg ser ikke hva jeg har ved siden av meg. Som jeg sa, så er dette her ting vi har kjøpt over ganske lang periode, egentlig. Så det er en veldig kollektiv haul. Men jeg tenker at det er en fin tid å mimre litt tilbake til sommeren på også, og høre om hva vi gjorde i sommer også, egentlig samtidig. Ja. Skal vi bare starte? Ja, vil du begynne, eller? Ja. I sommer så var jeg i Hellas, på Skåplås, på Mamma Mia-øya, for å være litt mer presis. Det var en veldig fin opplevelse, men på tax-free-en på vei dit, altså på Gardermoen, så kjøpte jeg en ny parfyme veldig, veldig spontant. Jeg hadde ikke planene, men jeg trengte ny parfyme, så da kom jeg over den Tommy Hilfiger parfyme her, som jeg synes er veldig clean, ser veldig clean ut. Det står bare Tommy Girl med små bokstaver i rødt, og jeg synes det... Ja, jeg liker det veldig godt. Ja, og den lukter veldig fresht, og den var på tilbud i tillegg, så da tenkte jeg bare at nå slår jeg til, fordi jeg har lyst på den parfyme her. Ja, jeg liker den kjempegodt. Ja, det er så veldig glad i design og egentlig alt sammen. Nå ble det en ny parfym på meg da i sommerferien. Jeg kan begynne med å vise to t-skjorter som jeg kjøpte da jeg var i Seychellene. Fordi, altså det var en mye mindre turistaktig øy enn jeg hadde trodd. Det eneste vi fant var sånn to klesbutikker. Og der kjøpte jeg den gule t-skjorta her. Den har jeg brukt kjempemasse, den ser jo oransje ut nå da, men den er egentlig gul. Og jeg elsker farger på den, og jeg bare har blitt så, jeg blir så glad når jeg bruker den, og så, den er også veldig sånn deilig stoff på, så den har jeg brukt kjempe masse. Så kjøpte jeg også en ny sov-t-skjorte, med en valhai på ryggen, og så så jeg til med en valhai i seg selv, så dette er litt sånn souvenir-t-skjorte også. Ja, jeg tenkte bare å vise litt sånn ansiktsting, noen ansiktskremer og ansiktsmasker som jeg kjøpte i ferien. Den her kjøpte jeg på en butikk som heter... Jeg bare ser det bli mørkere og mørkere. Jeg får litt angst av det her, ja. Ok, denne kjøpte jeg på en butikk som heter Normal. Det var veldig billig, og det er en purifying ansiktskrem, som jeg bare ville teste, egentlig. Og så kjøpte jeg min favoritt overnight mask fra Origins. Det er Drink Up Intensive, som bare er en overnight maske du tar på før du legger deg. Så den fukter huden veldig, og denne kan du også bruke som dagkrem noen ganger, hvis jeg får føle for det. Den er kjempebra, anbefales hvis du har tørr hud. Og så kjøpte jeg også en ny maske fra Formula. Jeg er veldig glad i den merket her. Og det er en maske som heter... Jeg klarer ikke å lese den her, fordi den er så mørkt. Jeg ser bare ingenting. Det kan hende vi må ta på lyset i nød her. Må det, ja. Når vi ikke ser ting. Total Takeaway Skin Purifying Bubble Mask. Ja. Og det er en boblemaske da. Kan jeg slå opp lyset? Ja, vet du hva? Jeg tror vi må gjøre det til i oss. Offisøren, jeg bare hater sånn gulfarge på lys. Ok, dere ser oss her nå. Ja, der er mye bedre lys. Så det kan hende vi bryr oss mer om lys enn... Nei, det er du som er helt gæren. Det er du som er helt nazi på det lyset. Jeg kunne godt sitte med det lyset her. Ja, men du gidder å sette på en video det lyset her. Ja, hvis jeg hadde likt YouTuberne. Jeg regner bare med at det er folk som liker oss som har sett helt YouTube har sett. Ja, ok. Greit, da fortsetter vi. Det jeg også likte veldig godt å... handle i Seychellene var på matbutikker, fordi de hadde så mye spennende håndsåpe sånn der. Så jeg kjøpte to stykker. Den første er sandalwood og bakor. Jeg tror det er noen kanelaktige greier. Og så kjøpte jeg også denne med mango.
Den liker jeg veldig godt at er litt tropisk i tillegg. Så ja, jeg er veldig fornøyd med de. Gleder meg til å bruke de gjennom vinteren og lengte tilbake til å være på en tropisk øy. En annen såpe jeg kjøpte var denne kokosnøttsåpa. Jeg kjøpte den første dagen der, og den lukter som kokosnøtt på en bra måte. Det er ikke sånn ekkel kokosnøtt. Kan jeg bare åpne den? Ja. Ja, og så god. Nå skal jeg vise den topper jeg har kjøpt i ferien. Jeg har kjøpt den retro-toppen her, og den kjøpte jeg på BikBok. Og så kjøpte jeg også en annen topp på BikBok i starten av sommerferien, så den første dagen i sommerferien faktisk. Og den er bare helt svart med... Hvor langer er det det heter? Ja. Fører den her er veldig fin til både fest og hverdag. Og noen nylig, faktisk sånn... Sorry, jeg må bare samle litt ting her. Nå skal jeg slutte å forskjellige. Ja, noen nylig, faktisk for bare 2 uker siden, så kjøpte jeg den t-skjorta her. Fordi jeg er veldig glad i et band som heter nummer 4. Og det er egentlig ikke det de har ment da, når de har trykt den t-skjorta her. Jeg trodde det var merch, men det er jo ikke det. Nei, det er ikke merch. Men jeg synes det var veldig kult likevel, så da kjøpte jeg den her i mørkegrønn. Jeg synes det er en veldig fin farge. Og da kjøpte jeg på Vero Moda da. Fikk til og med studentrabatt. Wow, har du det? Ja, student. Ja, det var skikkelig bra. Jeg har vært på både Sparkjøp og Normal i sommer. Og der kjøpte jeg den sjampoen og balsamen her. Den var veldig bra, lukta veldig godt. Jeg hadde 20-tall med en såpe her, jeg kan godt vise den. Så kjøpte jeg også en stor såpe fra Garnier, som lukter Aleppo-såpe. Det er klart at jeg skriver at den lukter såpe. Og roseolje. Og grunnen til at jeg kjøpte en så stor såpe er at denne her har jeg tenkt å ha hjemme hos foreldrene mine. Fordi det er så dårlig såpeutvalg der nå. Og i tillegg så driver det tar av såpa min der, så derfor må jeg ha en så stor såpe for å være sikret at det er mer igjen da, når jeg kommer hjem. Ja. Fordi jeg hadde så slitt hår i sommer, så kjøpte jeg en avokado caring hårmaska, eller hår, hårkur heter det. Ja. Som skal gi fuktighet. Den var veldig bra. Jeg har brukt veldig mye av den. Det er sånn hver uke tror jeg har brukt den. Og så kjøpte jeg også en ansiktsvask. Den her er fra Simple. Det er veldig sånn... Den lukter ikke noe spesielt. Det er bare veldig sånn... Hva skal man si? Rein. Ja. Plain. Så, det siste jeg kjøpte var denne lavendel... Olja, eller det er jo såpe også, egentlig. Så sinnssykt mye såpe du har nå? Ja, jeg har det. Men jeg har brukt det veldig mange også, så jeg har ikke så mange som jeg ble da. Nei, ja, som jeg nevnte i sted, så var jeg på Normal i sommer. Og da brukte jeg 600 kroner. Så jeg kjøpte noen flere skjønnhetsting der. Jeg kjøpte de her to. Den her som er en ansiktsvask, og det her som er en toner. Og de to her... De ser så fine ut. Ja, de ser veldig, veldig fine ut. Men de var ganske billige siden de var fra Normal. Og jeg har liksom googlet litt på merket, og det ser ut som de bare selger dem på Normal. Oi! Som gir meg litt sånn dårlig ribber da. Ja, men du kunne sagt at du hadde kjøpt dem på apotek, og jeg hadde trodd på det. Ja, for de ser jo så bra ut. Men jeg har prøvd å fjerne sminke med den her, og det funker ikke bra. Så de her bruker jeg bare på morgenen. Åja. Jeg kjøpte også en til ting på Normal, og det var den Garnier hårolje her, for jeg trengte en ny hårolje. Og jeg elsker Garnier sin shampoo og balsammer, og... Marvelous Nectar Oil. Nei, Marvelous Nectar er favorittduften min. Marvelous. Marvelous. Hva skal jeg si når jeg prøver så godt jeg kan? Sorry. Når jeg sier Marvelous, så skjønner du i hvert fall hvordan du skal si det. Ja, det visste jeg. Ja. Ja, det er det viktigste. Det var favorittduften min i shampoo og balsam, så da tenkte jeg at da kjøper jeg shampoo og balsam og den olje her. Ja. Sånn at alt matcher, og det brukte jeg når jeg var i Hellas da, og håret mitt lukta jo så godt. Jeg bruker fortsatt det samme. Stoppa det i munnen. Jeg har kjøpt veldig mye spennende sånn tannkrem-greier i det siste. Det er kanskje litt rart å vise, men altså i seg selv, en ting de faktisk hadde var grønn te-tannkrem. Og det synes, det måtte jeg selvfølgelig... Du snakker om at jeg driver av... Ja, men jeg har så lite strøm, jeg er så sent. Jeg liker den egentlig veldig godt, men det er ikke sånn at jeg tenker åh, dette er som å drikke en kopp med grønn te liksom, når jeg bruker den. Den smaker jo nesten det samme som vanlig tannkrem. Men jeg liker jo tanken av at det står green tea på den, det er jo et pluss. Det er så kult. Ja. Og jeg kjøpte også matchende munnskyld. Her? Er det så green tea? Ja,
på flyplassen i Dubai. Jeg følte meg veldig bra når jeg driver og børster tennene i grønn tid. Ja. Og så har jeg også kjøpt ny tannbørste. Dette er ikke så lenge siden. Det var faktisk sånn i forrige uke eller noe. Ja. Fra Hai, som er sånn interiørmerke, tror jeg. Oi, og gjorde det. Var den dyr? Nei, det kostet sånn 30 kroner. Ah. Men jeg kjøpte den på en interiørbutikk, liksom. Ah. Eller kusina min kjøpte den til meg. Og bare se hvor fin den er i forhold til en vanlig tannbørste. Og se hva føler den er. Dette er sånn man kan ha til pynt i et fint interiørbad, da, hvis du skjønner. I ferien så kjøpte jeg litt negler. Den her kjøpte pappa til meg, og den er rosefarget fra Depend. Jeg elsker Depend. Det er veldig undervurdert, synes jeg. Ja. For Depend holder utrolig bra i mange dager, og de har veldig mange farger, og det er veldig rimelig pris på dem. Og så kjøpte jeg også den her, når jeg var i Hellas, så det er bare en helt, eller en veldig knasj neon nesten. Rosa farge, som jeg egentlig ikke trodde at jeg kom til å kjøpe. Ja, men det er litt deg å bruke det. Det er litt meg å bare ha det liksom på tærne. Ja. Ja. Så jeg har det på tærne akkurat nå, da. Og så må jeg bare vise body butter, som jeg kjøpte i sommerferien veldig fort. Fordi den sommeren her bestemte jeg meg for å bruke det body butter her. Og du har brukt opp alt, ja? Jeg har brukt opp alt helt tomt, men jeg ville bare vise pakninga. Det tok meg rett tilbake til sjette klasse. Ja, jeg brukte det her i sjette klasse også. Jeg har også kjøpt to nye nærlakker fra Hennes & Mauritz. Jeg elsker Hennes & Mauritz sine nærlakker, fordi de har så bra børste. Den første jeg kjøpte var gull, fordi jeg har hatt gull ganske lenge, men nå har jeg brukt opp min forrige. Jeg bare elsker å ha gullnærlakk, for det passer til absolutt alt. Og det er på en måte som et smykke i stedet for liksom en farget opp nærlene. Og så kjøpte jeg også en som er sånn lyseblå, litt lavendelaktig. Og den elsker jeg navnet på. Den heter Spanish Bluebell. Bare hør så fint det høres. Ja. Jeg kjøpte litt te i sommerferien. Faktisk ikke så mye. Men jeg har prøvd å drikke opp teen min det siste. Men jeg kjøpte i hvert fall den her fra Klipper, som jeg elsker. Når jeg var i Hellas, så kjøpte jeg altså to hårklipper. Fordi ja, det er noe jeg vil begynne å bruke mer. Jeg har ikke brukt så veldig mye, men jeg synes de er så fine. Ja, det var det. Ja, så kjøpte jeg en liten og en stor. Og så kjøpte jeg den helt plaine grønne teen fra El Greco. Som også er, ja, den kjøpte jeg også i Hellas. Ja, det høres litt sånn gresk ut. I slutten av sommerferien så kjøpte jeg meg en ny treningsshorts fra Nike. Jeg har bare brukt samme treningsshortsen så lenge at det er fint å ha to stykker å bytte mellom. Ja. Og jeg liker den her veldig godt. Bruker jeg gymmen og når jeg løper og sånn. Ja, og jeg viser min treningsshorts fra Nike i samme slengen. Fordi jeg kjøpte også en ny treningsshorts fra Nike, som ser... Det var litt mer fargerik enn min, men... Ja, men din var veldig fin. Men den er da i denne nydelige fargen, og så står det Nike der. Veldig deilig løpshorts. Ja, dette er faktisk noe av det nyeste jeg kjøpte. Og det er den buksa her fra Weekday. Men det er veldig sånn flowy bukse i hvert fall, som er så behagelig. Så det føles som man går med joggebukse på skolen, selv om det ikke ser sånn ut. Ja. Og jeg bare elsker den allerede, og jeg bare vet at jeg kommer til å bruke den så utrolig mye. Jeg kjøpte litt belter på et loppemarked når jeg var i Sverige i sommer. Åh, så fint. Ja, det gule her. Og så kjøpte jeg også det grønne her. Og så har jeg også et røttet som er kjempefint, men det er hjemme hos foreldrene mine akkurat nå. Og så kjøpte mamma en ny Birkenstock til meg i sommerferien, som jeg elsker. Åh, det er de beste skoene noensinne. Ja, jeg har det samme, og jeg blir så glad å bruke dem. Ja. Og jeg bruker dem vel så mye liksom nå på høsten og vinteren. Med noen sokker i. Nei, inne. Ja, inne, ja. Så jeg kjøpte mamma til meg før vi dro til Hellas, så de brukte jeg veldig mye. Altså, i sommer så gikk jeg endelig hjem for å være den scrunchie-jenta jeg alltid har hatt lyst til å være. Jeg kjøpte så mange scrunchies. Jeg kjøpte denne gule, så jeg har også en svart, som bare passer til alt. Det er veldig kjekk å ha. Og en beige, som også passer til alt. Og så har jeg en grønn, og en vinrød da, som jeg liker veldig godt å bruke nå på høsten. Og så er jeg også veldig glad i de her strikkene. Jeg tror det heter knekkestrikker, jeg må stå på dem i hvert fall. Og de kjøpte jeg helt på slutten av sommerferien. Det er en gullfarge og en oransje. Når vi var i Hellas, så kjøpte mamma en linshorts til meg, som jeg elsker. Åh, den er så fin. Ja, så utrolig bra kvalitet. Og den er lysrosa, og nei, den er så fin bare. På en liten butikk som heter Kaktus, i Skåplås by. Og der kjøpte jeg også en sølvring, og det er min første ordentlig ring. Det var så fint innpakket. Den kom i den lille posen her. Og det er en ametyst, tror vi. Ja, den ser i hvert fall sånn ut, og er... Ja, steinen er lilla, da. Så kjøpte jeg faktisk en jentetipsring. Har jeg sett den? Nei. I sommerferien, sånn helt spontant på Lindex. Oi.
Så kjøpte jeg en ring, siden jeg syntes den så ut som logoen vår. Ja, det ser sånn ut. Åh, så utrolig søt. Ja, jeg vet ikke om man ser det, men det er i hvert fall en... Det er en sånn knytt sløyfe. En knytt sløyfe, jeg synes det var veldig søt bare. Åh, ja. Jeg har ikke brukt den så mye, men det var veldig søt. Ja. Og så det siste smykket jeg kjøpte i ferien, det er det gullsmykket... Hvordan er det det? Åh, ja, sånn. Her. Wow. Synes det er veldig fint når det er sånn tre som sitter sammen. Ja. Og det kjøpte jeg bare på en som er ut. Og så den siste sånn smykketingen som jeg kjøpte i ferien, det er den brosja, er det det man sier? Ja. Her, som jeg kjøpte på et loppemarked, og jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke den til, men jeg tror jeg bare skal sette den på en Ola-jakke eller noe, hvis jeg får den en gang. Ja. Men jeg synes bare den var utrolig kul, og det er en leopard, som dere sikkert ser, som er gullfarget. Det siste jeg skal vise er litt mer sånn høstaktige ting som jeg har kjøpt i det siste. Først og fremst den genseren her. Det er en skikkelig varm og koselig strikkagenser, som bare, altså jeg var litt usikker med en gang jeg så den på om den bare var stygg, eller om den var fin, men jeg kom fram til at den var veldig kul egentlig. Og jeg liker den veldig godt, jeg tror det blir min go-to-genser denne høsten. Ja, den er veldig kul. Ja. Unnskyld at jeg gisper mye. Sorry, det er litt lite energi i denne her, og hvis lyset er så dårlig, vi vet det. Det er sent, jeg kan ta tog hjem til Kongsberg, og jeg gruer meg skikkelig. Jeg kjøpte i hvert fall også denne ulvangenseren her, fordi jeg, og du også egentlig, elsker ulvangensere, og altså, det er bare så deilig å bare ha en så varm og god genser som du kan bare bruke på hytta og på fjellet, og når det begynner å bli kaldere ute da. Ja. Og jeg liker veldig godt at den bare er mørkegrå og... Ja, og så... Dette kjøpte jeg faktisk i starten av sommerferien, når vi var liksom på den varmeste perioden. Fordi jeg synes de var så fine. Dette er to ullsokkerpar. Og det er kanskje bare jeg som har denne entusiasmen for ullsokker, men... Altså, nei, jeg skjønner jo det. Ja, bare tenk på de her i birkesokker liksom, gjennom vinteren og høsten. Ja, jeg har kjøpt meg en munnspillholder på en... Hva er det du ler da? Det var ikke det jeg forventet. Har du tatt med deg den der plakonsen? Ja! Se på det. Det er sånn en bøye, sånn reguleringsveil. Det er i hvert fall når jeg skal spille munnspill og gitar, kan du slutte å le? Når jeg skal spille munnspill og gitar samtidig, så setter jeg munnspillet på her, ikke sant? Og blåser mens jeg liksom spiller gitaren. Du er så musikklinja. Så jeg synes det her var helt perfekt, og jeg elsker å sitte og spille munnspillet. Åja, man kan klappe den sammen, ja. Ja, ja, det er jo ikke liksom... Det går an. Skikkelig selv på en revesaks også. Jeg vet den ser litt skummel ut, men den er helt genial. Og... Ja. Jeg var i Hellas... Nå har jeg sagt det så mange ganger. Ja, det har du. Men jeg var i Hellas, og da kjøpte jeg det handlenettet her. Og egentlig ikke sånn handlenettjente, men jeg vil gjerne bli det. Og jeg synes det her var veldig... Ja, det er en katt som sitter der, og jeg synes det bare var veldig søtt, og så står det liksom skåpløst på. Så blir det jo litt sånn souvenir i tillegg. Jeg pleier å bruke den som gymbag. Ja, jeg er veldig handlenettjente, og jeg bare bruker handlenett til alt. Det er så kjipt. Og så kjøpte jeg også ansiktsservietter når jeg var på butikken, eller matbutikken i Hellas. Og ja, jeg kjøpte egentlig to pakk, men jeg har brukt opp den ene. Men det er i hvert fall bomull. Bomullslukt. Oi. Tror jeg. Ja. Men den lukter veldig fresh og godt da. Og så det siste jeg skal vise dere er noen bøker. Jeg kjøpte litt skolebøker når jeg var i Hellas. Sånn skrivebøker. Jeg kjøpte den her. Til, som jeg har til spansk. Det er litt ironisk at det står sånn London og Big Ben. Ja, det er det. Men jeg har synes det passet til spansk da. Var ikke du engelsk i år? Nei, jeg hadde i fjor, jeg. Åh. Ja, ellers hadde jeg brukt den her i engelsk. Ja, det var det jeg synes var bra. Se på det her. Det er jeg som har skrivet. Klossnummer, ass. Alle tallene på spansk fra 1 til 100. Så jeg kan det jo egentlig, men jeg bare klarer ikke å stoppe. Du har litt sånn OCD, sånn tvangs... Tvangsskriving. Ja, spanskere ord. Ja. Og så kjøpte jeg også den gule boka her på matbutikk. Åh, den liker jeg så godt. Ja, jeg også. Og den her bruker jeg bare til MUFO, som er musikkfordypning. Så kjøpte jeg en ordentlig sånn lesebok som man leser i, som heter 5-sekundersregelen. Den handler egentlig bare om 5-sekundersregelen, og det er ikke noe sånn matgreier at du mister noe på Girlbook og må ta det. Ja, det er det det høres ut som. For det er det folk tenker på når jeg liksom begynner å snakke om denne boka her. Ja. Men det det går ut på er at du liksom, du begynner å telle ned fra 5, før du skal gjøre noe du synes er litt skummelt da, som for eksempel å gå bort og snakke...
snakke til en jente, eller si til en jente at hun har fin, fin bukse, liksom. Det er et ganske dårlig eksempel, da. Men hvis jeg synes det er litt skummelt, så teller jeg liksom inne i hodet mitt nedover fra 5, sånn 5, 4, 3, 2, 1, går rett bort. Fordi da rekker, da rekker ikke hjernen din å bli distrahert av noe annet. Så det er egentlig bare en hel bok om det her, hvordan man bruker regelen. Er det ikke også om folk som har brukt den regelen, og så har det skjedd mye utrolig, eller liksom? Mm, det er veldig masse sånn historier fra folk som har brukt den, og folk har jo fått til masse gjennom å bare bruke regelen, så det er et veldig bra hjelpemiddel da i hverdagen, som jeg bare synes det hørtes veldig spennende ut å lese om. Så jeg bare følte at jeg måtte kjøpe den boka her, selv om den var ganske dyr. Ja, tusen takk for at du så på den hallen her, til tross for at det er det dårligste lyset i hele historien. Kommenter under hva du likte i den hallen her. Kommenter under om du synes lyset var dritt, og at du hater oss på grunn av det. Det er helt greit. Nei, det er egentlig ikke greit. Ok, det er ikke greit at du hater oss, men det er greit hvis du synes at lyset er dritt, fordi det var det. Ja, vi ses i neste YouTube-video. Kommenter fortsatt om du supporter YouTube-kanalen vår, selv om vi ikke har noe bra lys. Ja, det også. Ja, vi ses i hvert fall i neste video. Husk å abonner. Jeg lover at neste video er det bra lys i. Eller kanskje ikke er det? Jeg håper det. Ja. Nå satt det press på oss. Nå satt det virkelig press på oss. Ja. Vi ses i hvert fall i neste YouTube-video. Ha det!